Ja, nå har vi jo bord i CU, ilddåpen kanskje, eller dere har startet jo Skagen Race, men dette ble det mye kryss og litt andre føre. Hvordan er dere fornøyd? Ja, altså fornøyd og fornøyd. Vi er jo fortsatt på en sånn læringsprosess vi da, for å finne ut av den båten her. Og det, vi lærer stadig noe nytt, for å si det sånn. Nei, det har gått veldig bra. Båten er oppfører seg bra, den. Det er litt sånn prøving og feiling i form av hvor mye seil skal vi sette opp, hva skal vi gå ut med, hva skal vi prøve. Og det finner vi ut av underveis. Og trimmen, ikke minst, så lenge du ikke har aktorsdag og sånn, hva er viktig å passe på, hva er ikke viktig å passe på. Hva holder du av farten, sånn optimalt på kryss? 6. Ja. Og høyden er... Nei, den er litt dårligere enn den beste, men sånn... Middels... Ja, sånn typisk vi seiler, i dag har vi liksom, når vi begynte å få driven, så seiler vi fra 31-7 og sånn Sun Odyssey 36 og sånn, det seiler vi fra. Så vi er egentlig fornøyde, vi. Da har vi slet veldig med han der. Det er bra en ekspress å seile hånden dere foran. Ja. Hva med nå etter 4 timer da? Da blir det en annen greie. Vi håper det. Det er det som er planen. Det er derfor vi er her, for å seile i nerver igjen. Ikke den turen hit, egentlig. Ok, flott.